Første danseren saman við malen, grundboleren og i førska mentanaliga samleikanen. Første danseren samansettur av trimon grundsølen. Sjølvon dansenon, forteljande kvævon, vyson og tatton, og lænon og i veri kvøye. Just hese trudje tattener de tru evnene og i forskonåre greinarø og i Faroe Isles Review fra 1976, her Egil Bakka skriver om førska dansen. Morten Nolse skriver om kvæene, og Oliver Hatun om musikalske tattenar og kvøyingsne. Og i hesson sambandet bei Slayer Ring, Egil Bakka til Førja, at halda fyrlestur om opprunnan til førskan dans, og en kveatiltægje i Norrlandusnum i 2018. Egil Bakka professor i musikkvysundun i Trondheim, og han særlig virkjendur for sitt arbeid innan folkatonleik og folkadans. Egil valgte at hava 2 fyrlestar, færøsk dans i historisk perspektiv, og minner fra innsamling på Færøyene på 1970-åra. Og i setna fyrlesteren var nokkur filmsbrott av førskon danse og dansespølen vust, og han tidsi opp i 1976. Somt vi ljåe og anna åttan. Somt og liton og anna svart og kvutt. Hesa filmsopptøker og jeg hadde rettelig gåa gøsko, ta hoksa vær om aldren Adamon, var pura okjendar fyrir dem fleste. 3 tarra og i Ludde A var vi av opptøknen, to åtta nærkandui at hava se opptøknar. Til stier var her omframt Eion Andreasen, Paule Nilsen og Odni Hansen, og i atler hadde vært pastor av linon som tok opp i 1976. Greit var beina vegin at hetta og eldste kikmynder av tuttninge, av verilion livande førskon danse vi ljåe og i vit vita om. Gaman oi finnast einstegar stuttar eldre kikmynde opptøkker av førskon danse, men mån til gøsko, autentisitet og mångt gjør det kjøtt greit at hetta var einastandande. Og i 2020 sette Slayer Ring seg fire at kanna hesar opptøknar narre, få der talgildar, og gjør der 8 sendingar. Og i hese første sending blir det greit fra om førskan dans, føresk dansespøl, om tilgångna at talgilda, og om hvordan det får fram ta opptøknar vår gjør der i 1976. Og i hinon tjei sendingen fer vi da suttje opptøkker ur kvarjon av dem tjei støvnen her tidsi var opp, og prata vi folk, og i hava vært virkjen og i dansi omkvarven her. Hese stø og i Havn, heima av Sante, og i Klaksvøk, og i Sumpa, vi Gøtejegv, av Velbastad, og i Nølse. Vi tar og finner pratelea vi Paula Nilsen og Odna Hansen, og i våre vidlegger opptøknar i 1976. Vi trekna oss om hvordan hesar filmsopptøker måtte komme i le. Du minnes så vel, Odne. Nu det her at hette her 30-40 år siden. Og man minnes jo minne, så at, men vi kunne røyna. Og i hvert fall var det såleis at jeg følte at jeg har bruk for det undervisning av lærersland og i tonleitje, Sancho tonleitje, som var mitt fag. Og såleis kom vi til å tåse om etter her. Og samme måned hei nekka som vi kallar for stevleik av Venningaskolan. Jeg var lærer i Vavenstøvn av Venningaskolan og lærerskolan. Det var 2 eisene, så vi delte sangstående. Ja. Og på den måten kom vi at tåsa om etter her, og at det er veldig spennende at finnes jo just nekka vitta, og finnes nekka tilfell. Og så var det nekka vi at det var et sanglærerfela var. Ja. Og at det var en funtor, sånn som jeg minnes det. Ja. Og i sånn her sanghølen og så okko. Og her var en som var vi eisen, og det var Herluf Bertelsen, som var lærer i Foklafyr. Ja. Og jeg hadde tid på å komme. På tammat kom vi i samband vi han. Ja. Det minns jeg ikke akkurat, men
Men han dotte så och visste inte om sangspel. Ja, hon var Så vi var en tur till Fuglafjärden, minns jag. Det gjorde vi, ja. Og ta halte jeg at fer kom av ångsvekna, og han sett seg så i samband vi Morstan Nolse, som var av Fråskaparsetren, han arbeidde nok i Oslo da, enn eisene. Og så kom gang da, og han Morstan sette seg så i samband vi Egil Bakka. Ja, men vi får først ut i landstudie alltid. Jeg tenker godt at lägga det för time och vita vad här om det kunde fortsätta det. Ja. Och här alltså minns mig rätt så var det Torbjörn Poulsen. Ja. Och I halvtid det var han som säger ja, visst de skulle få pengar så skulle det göras ordentligt. Och här var så Morstan Nolse kom upp i Leitjen och han hade visst samband med Egil Bakke, kände Egil Bakke. Det var jo at han var den eneste i Gossier i Norge som fekst vi tøylukt. Ja. At det kan man lägga 13 krävstande, men Instituttet for folkedans og folkemusikk alltid det, som han stødde meg, ja. Og han sett sig så i samband med Einar Andreasen. Ja, så det var en god män involverade. Ja, det må man säga. Det var bara män alla vägen. Ja, det var bara män alla vägen, ja. Ja, och det visste sig så att det var pengar att få. Ja. Och så halte jag att det blev primus motorer nu i sån här. Det blev Egil Bakka som var AH-över, verkligen var AH-över och i sån här. Det gick nog så kött, tror jag att detta här är långt och detta vi var av vetri här i 76. Vi får hållt vet här. Ja. Och upptöknar långt och 76. Ja. Det greit at ein høvesmaver i arbeiden var Egil Bakka, og vi vet omveis nete hava finnje åri av. Egil greier fyrst fra seg sjolvun, så bakgrund, og så innan AHA for danse. Her middelen for føreskon danse og føreskon dansespølun. Jeg jo født i Sauda i Rogaland, på en fjellgard, og jeg ble med i ungdomslag i Sauda ganske tidlig, før jeg reiste ut. Og der så danset vi jo da norsk folkedans, og den innfattet jo også den såkallede sångdansen, som var en kopi, kan du si, av den færøyske dansen. Og når jeg da kom til Bergen, så ble jeg interessert i å driva innsamling av dans. Jeg reiste rundt i Norge og gjorde filmopptak av dans i flere år. Så var jeg også på Færøyene i 1965, tror jeg, med et folkedanslag og så den færøyske dansen der og opplevde den, og jeg opplevde også færøydans andre steder. Men ideen om å komme til Færøyene og filme var jo først og fremst et spørsmål fra Morstan Nolse, som arbeidet på Norsk Folkeminnesamling den tid, og der jeg da var sivilarbeider en del år. Vi har eisne spurt Egil om han veit hvordan hesar filmsopptøker kom i le. Altså, det jeg vet jo bare at jeg jobbet på folkeminnesamlinga samtidig med Mortan, så kjente vi jo hverandre. Han visste om det feltarbeidet jeg drev i Norge. Og når han flyttet tilbake til Færøyene da, så fikk vel han den ideen at det burde vært gjort slike opptak på Færøyene også, og tog kontakt med meg. Og jeg tror vel det var på vegne av Froskaparseter, men jeg er ikke helt sikker. Som Paule og Ådne greide fra, spratt hoskådet til opptøknar ur undervisningarvirksomnen i Falkaskolehøpet, men det tidses som sisøvelige og visendelige sjånarhottene eisne kom at hava stor antydning. Vi spurte til Egil hva høvesendamalet vi opptøknen etter hansara tidsi vær.
Det var nog först och främst tanken om att bygga upp ett arkiv med slika upptak på parallellt med upptak som väl Frådskapspartiet gjorde sig själv i form av lydupptak av Färrestans. Så jag tror nog det var först och främst arkivformål. Det var inte någon sån väldigt konkret stora projekt som var planlagt. För att göra slukar upptöker i 1976 var törvor av flere folkon. Flere mans lottogo i arbeinon, og heser høtto hver sin leiklot. Sånn som jeg minnes det, så var jo da Mortan den som stod for det formelle og hadde ordnet med en økonomi fra Færøyene. Og så kjente jo jeg Eiun fra før av fra Norge. Og om det var jeg eller Mortan som rekryterte Eiun, det er jeg ikke sikker på. Og så rekryterte vel i alle fall Mortan då, Odni och Pauli. Och det var väl de som jag vitt kan minnas var med på projektet. Det var ju då Eiun som var på en måte leier av teamet och tog sig av mycket av det praktiska där. Och så var ju då Odni och Pauli med lite forskjellige steder. Vi var inte alla platser på upptak. Och där var det ju såna ting som att passa på att få sätta upp utstyret och få och klappa för kvart för upptak och snacka med dansarna och ja, många ting slik. Vi tar skilt at Herluf Bertelsen samskipa i upptöknar som var gjortar i Göto och i Klaksvik. Vi spurte Ekel om detta var så. Jag husker han var där och var med på dansen och ledet dansen väl och hade väl då säkert hjälpt Mortan eller Reion med att få kontakter och få lagt upp det hela. Men det var sånt som jag inte hade helt god kontroll på det, eller jag visste inte helt vad som skedde i den sammanhangen. Jag hade ansvar för det tekniska då, med lyden och kamera och sånt. Och så var det hjälpte de andra mig efter behov då med att passa på ting. Greit eisne at Mortan Nolse var en likla personer i hessen arbeid. Mortan var magistare i folkaminnesfrøye og arbeidde i nekv år som undervisare, innsaunare og saunsfører i Norge til han kom til Førja i 1973. Han var vid til å bytja Førjamålstaltene av Frådskapspartiet opp, her han settene gjørdes professore. Mortan døye i 1924, best 22 år gammal. Jeg hjelpa vi opptøknen fikk han fæter av Eion Andreasen, og i settene sjølvor gjørdes professore av Frådskapspartiet. Vi tar tøyskill finner året av Eion at fratta narre om hesa verskatlan. Først sier Eion at sinter fra seg sjølvon og så under bakgrunn, og han greier fra hvordan han gjørdes pastor av hese verskatlan. Ja, jeg heter Eion Andreasen, og er født i skole i 1945. Og jeg tjekk så studenterskole i havn da jeg var unge. Og da jeg var livet studenterskolen så var jeg et år lærere ved Karl Skalavik av samtøytene. Og så får jeg ned å lese. Og jeg fortsatt lese en som jeg kallet nordisk folkeminnevitenskap. Og det var altså eldre norrländska mentan. Og her vi kom i samband med interessen for førskomdans. Og da jeg så har vært et år i København, så flyttet jeg ut til Oslo. Til her Oslo universitet, her kjente jeg en lærere. En vobbing som het Mortan Nolse. Og han var lærere her i det, og jeg får ivrig her å lese videre. Det er alltid vært et godt husgård. Så tar jeg ved her noen år, så får Mortan alltid farger til han alltid vilja. Så han fikk starve av Frådskapspartiet og Førjamålstaltene. Og
En affärerna så ringte han till mig till att skriva att nu kunde han också säga för att göra en film om förets dansespel. Så det helt han ganska var i sista dött. Spurgade om jag ville vara vi. Och han är så tidigt samband med en norrman som han kände ur Oslo, som var dansforskare, och bad han komma vi. Och han kom vi som fotografer, filmsfotografer. Helt att det var en fin idé. Han hade leitur Egil Backa och blev satt med professor i Trondheim. Här kom så några andra folk upp och hjälp bakom. En var Paul Nilsson som var rektor av lärarskolan. Och en annan var Oddny Hansen som var musiker. I alltid hade han varit han som tog lov ihop. Han säger till tog. Och vi sett så i samband med folk runt och färgen här vi visste att de kände att dansespel. Och vi får så halt vid det och färdas runt i flera bygden färgen och tog upp. Det var om vetren och i 1976. Vi spurte eisen i Eion hva endamålet etter hans artikkel var vid opptøgene. Bara dokumentera att det var en äldre dansespel som var via färre urbruket och som det inte dott långt dansfällen. Bara i sommar dansfällen. Och anket det var det i sommarstunden var det en person som var så ahovav som jag helt vid löjv i den. Särskilt sant det var en med oss med Morstan som intresserade sig och jag tänkte för ner. Han är ensam att ha lärt dansefälla i här och sant och visste någon att dansa och dansespel. Alltså nej tänker jag. Tror jag helt av så sluttligt. Paule og Oddne greier eisne fra, hvordan opptøkene får fram, og hva en leiklot tar imso høtto og i arbeiden. Altså, Egil har haft høvesoppgavene. Han filmar ju, ja. Ja. Han filmar ju. Så jeg minns at jeg ångte jeg til her. Du klappar ju, det skiftas vid om. Ja. Ja, och Vi tar. jag hade ja, det gör du. Alltså vi var hjälpare, men det var en ekvat rassa och bero på inte minst, inte sant. Och jag körde så alla ställen här som vi får och det är så där nästa. Så halt är att Eion hej en var inte bara hjälpare. Eion var första var en resurser, alltså han var ju föringren som verkligen kände till den förska dansen, så han var en god rådgivare till Eion. Det är ingen evium det var hans huvudslaglut. Ta av døven var kikmynder og ljå, tidsen opp hver skjær, og at han var en filmer vi innløgten magnetiskon ljåsporet gjørter, her ljåsporet søgjane ble innspalt og synkroniserte at han Kikmyndene var tiknar opp ved en 16 mm bulje myndatåle, og ljået ved en stereo nakra 4 spålabandoppdagere. Vi hade ett ganska stort och gott 16 mm filmkamera som tog en negativ eller positiv film. Och vi måste ta lyden upp separat. Så måste då lyd och bilder sättas samman efter upptaket. Och filmen den måste framkallas så att när jag hade tagit upp en filmrull så måste jag skifta den till en ny filmrull i helt mörka. Så då måste jag ha en sån pose som isolerade lyset helt bort. Och så satte jag och bytte filmrull in i där. Jag hade kamera inne och bytte filmrull i mörka där. Så det var ju mycket mer komplicerat och filmrullarna var då på maximalt 12 minuter. Så jag kunde inte ta upp mer sammanhängande än maximalt 12 minuter. Så måste filmen skiftas. Och det var ju också ganska dyrt då. Film var ganska dyrt både att köpa in och framkalla. Så därför måste jag ju spara på film. Jag kunde inte bruka så mycket film som jag kunde önska mig. Jag måste tänka på vad jag tog upp. Hur mycket jag tog upp. Tilgången att ta upp film vid ljået var helt örvelse og meira og lealig ta enn hon i det. Ta opptøknar var lyttnar, måtte filmener framkallast, og så gjerne var størst arbeid etter at ettervidgjera opptøknar.
Så vidt jeg husker så var Pauli, i alle fall kanskje noen flere, var til Trondheim og hjalp til med lydsetningen av opptakene. Så de ble lydsatt og lagt på lyd- eller magnetspor på filmen, og så ble de vel også da overført til video etter hvert, som du sa, og kanskje basert på det. Og så har det jo da vært brukt og vist noen ganger, for eksempel i undervisning her på våre studier, har vi jo brukt å vise noen enkelte opptak da. Hva det som har vært gjort på Færøyene vet jeg ikke noe om da. Som sagt, var nekv ettervedger ta opptøkene vår littnar, og her som greier Paule og Åtne fra. Og det gikk ikke så lengt tog. Så fikk jeg brev fra honom, og her han spurte meg om jeg ville komme om jeg mulighet for å komme til Norges. Eller kanskje vi alle finko fyrspårningen. Om jeg mulighet for å komme til Norges og være vidt til å snakke til å klippe etter her, så det snarere at man visste hva det var kvæta. Og det viste seg så at alltså jag var ensam hemma samman vi efter sommaren samman vi var under ranchen och annan var 1 år och hin var 13 år. Så vi grundvägar och 2 månader ranchen så får vi det där och får norr till Egelbacka och var här i en gåva vik och så som jag minns det. Och tar spalt utanför ju finga äta vi först och så framvis och vi bara sköt in och klippte. Och så kom det tillfälle en kopi kom här och han var ju rektor i lärarskolan. Och jag står och gonslo i chatlaren så det kom att litcha här. Och jag hade att originalan nej att näka kom om man har fråskapacitet i isen så vi går säger. Men det var i kussi i tökom tojma att tog Gunnar först i halt vi det här tog att det begynte jag fjärra bostad som är väldigt god säger. Og det har vært et visst leid i arbeid til å finne fram til alt det. Leita var vuja i fyrjon etter opprunna til færnon, men nastan ongen visste neka om oppdøgnar. At enda kom og einar holdt filmsrodler undan kave av fråskaparsetrenon, som var avrit. Av sommon rikka i ljøve, og av øron ikkje. Tilbyr best å spille hesar filmar av vi særlion gomlun 16 mm filmsframvisaron, vi kunne avspela magnetljósborre samstundes. Heromframt kom 3, 30 til 35 år gammel VHS-bond undan kave. Av hesum bondun såst hva tilfær var til. Myndagøskan og ljógøskan voru tog tydeliga mest av aldre, og det såst vel at tilfæret var spalt iver flere ferier og tuskil heimist gøsko. Det viste seg at opptekner voru einer 30 timer av filmsopptøkun vi ljóve ur imson støvun kring farjar. Greit var tøy at detta var ein durgribur av en ærare ver tilfære fekst og betre gøsko. Lukka tøy la Norsk Senter for Folkemusikk og Folkedans inne vi upprunalig negativ filmsrodlen og en stereo avride av nakra ljósbolabanden vi pilottona. Og i samstarve vi Norsk Senter for Folkemusikk og Folkedans hever sløyring finnet talgilde hetta og ljósett hese lei holdt filmsbrotne og i vid og i 8 sendingen færre å se fra. Håas nøkker av hese filmsbrotne av vanlig føreskon danse, så de fleste filmsbrotne av føreskon dansespølun. Nekk vil finna føreskan dans, men tilfære føresk dansespøl ikke så omfattande. Ekel og Eion hava bæir arbeid av sindur vi hesson evne, og heromframt i nødgjare tøy hotl vysindali vidger gjørt av dansespølun, og i doktorarigjerne tja Andreo Opielka. Mitt navn Andrea Susanne Opielka, og jeg kommer fra Tyskland, og jeg skrev en doktorafhandling om dansespøl i 2007, og den blev udgivet i en dansk oversættelse i 2011. Det er jo den her bog, som vi også skal snakke lidt om i dag. Og for at begynde med, ja, altså allerede da jeg var et barn på, jeg ved ikke rigtigt, 13 eller 14 år, der havde jeg meget lyst til at komme både til Færøerne og til Island. Så tog det dog lidt tid, men i 1994, der kom jeg første gang herop sammen med min søster og mine forældre. Og jeg kunne meget godt lide Færøerne, og så kom jeg tilbage den anden gang i 2000.
Og dengang læste jeg musikvidenskab og dansvidenskab på et universitet i Tyskland. Og så sagde jeg bare for sjov, jamen jeg kunne jo også skrive en magisterafhandling om færøsk dans. Ja, og så pludselig bliver det til noget. Jeg har skrevet en magisterafhandling om den almindelige kædedans, som blev udgivet i 2004. Og så begyndte jeg efter på at skrive en doktorafhandling, fordi jeg havde bare lyst til at fortsætte med den her forskning. Og det bliver så dansespøl, som jeg satte mit fokus på. Ja, jeg var jo faktisk meget heldig, fordi da jeg kom til Færøerne i 2004 og begyndte at forske med min doktorafhandling om dansespøl, så var jo Ejon min vejleder her oppe på Færøerne. Og selvfølgelig fortalte han mig om alt, han vidste om dansespøl. Og så fik jeg blandt andet at vide, at han havde været med at optage filmoptagelser i 1977. Og han vidste også, at de fandt i Bandasavn. Og så ja, jeg fik bare tilgang til dem med det samme. Så jeg har faktisk altid vidst, at de var der. Og jeg var slet ikke klar over, at det var noget specielt, at jeg kendte til dem. Jeg tænkte, men det er sådan noget helt almindelige filmoptagelser, som alle kender på Færøerne. Men sådan ser det jo ikke ud til at være. Og selvfølgelig har de spillet en stor rolle for mig, fordi det var jo første gang, at man virkelig i stor omfang begyndte at filme både færøsk dans og dansespøl. Det var det første videnskabelige projekt i den her størrelse, hvor man virkelig har besøgt 7 forskellige bygder og områder for at tage op. Men det var jo ikke det eneste, jeg har brugt. Altså faktisk er det sådan, jeg har jo både selv lavet nogle samtaler med folk her på Færøerne, og så har jeg prøvet at finde så mange kilder som muligt overhovedet. Og i alt har jeg faktisk informationer om dansespøl fra ca. 200 forskellige færinger. Både fra 1700-tallet op til i dag selvfølgelig. Vi har spurgt hese trøy, Ekel, Ejon og André om hvene de halta av føreske dansespølene monostava, og hvordan gammel de monovera. Ja, altså det er jo forskjellige former, da. Det er jo mange og forskjellige arter. Men man kan jo finne igjen spor av dem i både Sverige og Danmark og Norge, og kanskje også Finland, så finnes det jo likartede spill, og også da lenger, altså for eksempel i Tyskland. Men det er liksom forskjellig fra hvert enkelt spill da. Om vi snakker om gamla kjeda eller Sandøya-dans. Det blir forskjellige ting man kan sammenligne med dem med da. Vi tar freknast om føreske dansespølene må være anskommel og føreske danseren, eller om de må være nødtjere. Noe av det er nok nyere, tror jeg. For den færøske dansen står jo i en særstilling da, og det er ikke så mange andre steder man har en sånn styrke som på Færøyene, men for eksempel i Bretagne er det jo bevart dans med sang, altså med liknende steg som færøydansen. Ja, hvordan det er, det vet jeg ikke, men jeg har jo hokset med at det kunne være prestakoner som har lært bøttene i bygdene dansespøl. Så at nekva prestakoner var ivrigere å samle bøttene i prestagæren og få just akkurat tiltøy til bøtten. Jeg har alltid kanskje så prestakoner har kjett seg sin tur. Så jeg har arbeidet ved bøttene. Det har vi bare helt. Noen fortalte meg nettopp. Det var sånn her morsdagen og sant det at en prestakona som var her, hun var så ivrig på det bøttene jeg spiller seg spølen. Hvordan går det er det ikke å si, men flere at man kan kjenne forskjellige drøatter ur velkjent og europeiske selskapsdanser i 1600-tallet. Til dømes en sånn spill som bandadans, hver at du danser i ræ. Det er kjent vel og i nekve måten som rædanser, eller rekkedanser som det er nok kallet er. Og her er eisen en som vi spenner opp på spåret, som eisen blir brukt som rekkedanser. Men tandanseren, han har sin egen tekst.
Vi hade en begynnelse när vi spände upp på spåret och vi sälja var en häst. Så röja vi till tänka vara fruens gäst. Fru Inka, det är en man på tinke som beiler till er datter, fru Inka. Det är också typiskt för som man först ska visa att det är bäg förskon och danskon val. Och nettopp tog kunde jag också med det här var en prästakona som har haft en finger i spelen. Och lärste ända texten så de blev gjorda till först en parsträv. Men jag vet inte säkert att det är mina tankar så hur det annars är kommit i lät, jag vet inte. Ja, alltså du säger ju allerede att den färöiska dans är en meget viktigt kulturell arv på Färöarna. Och man begyndte ju lägga väck på det, lägga märke till att det var något meget speciellt på 1800-talet. Faktiskt där det utkom den första bok, det var ju boken om skyarkvæger som utkom i 1822. Och där var det tyskarna och danskarna som fick meget stor intresse i den färöiska dans. Och så var det selvfølgelig den färöiska kædedans som man har sett meget pris på siden det. Og jeg tror næsten, at det gik lidt ud over dansespølene, fordi de blev faktisk også brugt før i tiden på samme måde som færøsk dans i dansestuen. Men da man blev bevist over, hvor vigtigt den færøske dans var, der har man sådan lidt tænkt på, men dansespøl, det er så noget bare tvartel, altså det skal man ikke rigtig bruge længere. Men når man ser på de ældste kilder, så er det jo Thomas Tarnovius, som har skrevet en bog i 1669, og han skriver blandt andet, men iblandt alle andre danse er ingen så selsom som en de kalder bandedans. Det vil sige, allerede på 1669 er det bandedans, som man snakker om. Og når det er Jens Christian Svarbo, han kom jo til Færøerne i 1781 og skriver om skik og brug på Færøerne. Og han skriver også om forskellige dansespøl, om bandedans og rejserjøst og trujanker. Og jeg synes, det viser, at de her dansespøl og også nirispøl, det hænger jo meget tæt sammen. At det var en vigtig del af dansetraditionen før i tiden. Det er meget vanskeligt at sige, hvornår de virkelig kom til Færøerne, men når du ser på noget som for eksempel rejserjøst, så har man samme dansespøl eller sangleje, siger man i de nordiske lande, også i Island og Norge og i Danmark. Og der begynder man at snakke om det omkring året 1700, og det betyder, at det var en meget populær leg på det tidspunkt, og jeg tror, at den også kom til Færøerne samtidigt. Altså det må jo have været sådan, at man kom med de her lege op til Færøerne, når de var populære i de andre lande. Man kom jo ikke med noget til Færøerne, som allerede var uddød. Det var jo ikke sådan, man tænkte på. Og når man tænker på teksten i Rejserjøst, altså en hjort, det er jo en middelalderlig symbol, så jeg tror, at den kan sagtens være kommet også fra middelalderen, sådan, i dens oprindelse. Stor monor av hvordan jeg førsker danser og først dansespøl vidgjørt akademisk. Og til dømes frontatotte blir kanskje gjørst gjølterbors ur dansespølene og nødje måten. Tog kunne de akkurat spent av at første danseren har haft hakkritikk enn dansespølene. Til detta sverar Eion greit. Ja, det er alltid en øver. Det blir kallat att spela nirre, det är en nirrespöl. Att spela nirre det är målsättning till det att vara uppe i golvet. Det är ju stadverk affär på golvet där man dansar, förskandans som vi kallar det. Och att spela nirre, det var spölen här. Tog jag den där nirrespöl. Som är allt det man jag nämna, det blev väldigt när det sin drafantali. Det er jo ganske gjort slutt til at det ikke var så høyt med dem. Og det var så skyldig til at det skulle slutte til. Som er som spølen, det enda vi at dranger og jenter mossavst. Det var ikke godt. Det var helt lydig om ganske særlig fra presten og kyrkjefølg. Vi tar eisen spurt Andreo om heimeldafølsene som hun er tåsa vi, og i sønne landsøknen, må nå halda at føreske dansespølene hadde en stor tøtning som føreske danseren. Nej, jeg tror, folk synes ikke, at det er lige så vigtigt. Altså, det viser jo også litteraturen. Det er jo skrevet rigtig meget om færøsk dans, om musikken, altså om melodierne, om teksten, om dansemål. Men det bliver jo næsten ikke skrevet noget om dansespøl.
Og det viser jo også, at dansespil, de var så lidt i et hjørne, eller det er de, tror jeg nok, stadigvæk. Og man ikke rigtig har tænkt over, at det også er en del af den færøske kulturarv. Altså man tænker mest på færøsk dans og middelalderen og så kæmpeviser og det hele. Det er altså det, som man tænker på. Og dansespil, det har du ret i, de bliver ofte sådan, ja, det bliver grinet lidt af. Altså det er ikke noget, man kan tage for alvor. Men jeg har jo prøvet med min doktorafhandling lige at bevise, det er et mærkeligt ord, men at fortælle, at dansespil, det var en vigtig del. Altså, man har jo ikke tænkt over, at man skulle bevare noget, som var enestående. Man har jo bare tænkt på at have det morsomt. Og alt var lovligt. Også nirispil, som man heller ikke snakker om. Og der var nogle færinger, altså mange, som jeg talte med først i telefonen, og så spurgte jeg, om jeg ikke kunne komme forbi. Og så sagde de altid, jamen altså, jeg har da egentlig ikke rigtig meget at fortælle om de her dansespil, fordi man havde heller ikke tænkt om det. Og når jeg så begyndte at spørge, så kom der lidt mere op. Og der var nogen, særligt en fra Fuglø, Mibet. Hun kunne huske rigtig, rigtig meget. Altså fordi hun var ung, og der var dansespil, de var i fuld fart dengang. Men der var andre øer, det hænger måske også sammen med baptisterne, hvor man ikke rigtig brugte dansespil længere, så det var uddødt. Eller nogen fortalte, at der var et stort skibsulykke på vores ø i 1913, og så havde man slet ikke lyst til at danse længere i flere år, og da man så begyndte igen, der var faktisk den her tradition bare væk. Vi tar spurgt Eion, hvordan og når dansespølene vil have brugt. Ja, altså dansespølene er nok ens. Det er som dår og du har vært rundt og lært i fødøen hvordan det danser dansespøl. Interessen for dansespølene har for å vekse på et visst punkt. Og det var et samband vi jeg ser her norrländska dansestøvnen der, Norrleik. Føringa var vi flere år og dansa av sin førskan dans og kvalva. Og det er helt og der vi først være sin dur einstotta. Så jeg støyker etter folkadans i Æreseng, så han fotor av sånne stortligere ting. Og så får det at jeg dansespølene opp at du viser deg, og så stedde man her. Tog vaks interessen enn at tog for dansespøl. Det er alltid. Som skilst blir dansespøl i dag først og fremst brukt til framsynninger av føreskånd danse, men såleis var sånn det ikke i gamle døven. Så dansespølene, de har ofte et evne som ofte hever siden vi kjærlighet å gjøre. Så det var de unge som tar i tøyene og møttes i dansen. Og ta i dansekveld, så begynte dansekvelden alltid ved at de unge møttes i dansestålene. Og jeg spiller nyrre, som det kallet av det. Og ta i dørlig, og så får det jo på gulv, og ta vet at dansa førskandans. Og ta spalte de nyrre i dansespølen. Det ble det brukt til. Og ta var bare unge folk og bøten. Så et dansekveld, det var bare ved dansespølen, og ved dans. Og da de eldre voksne kom på dansen, så ble bøttene kalt hjem. Så de tunnkje av bøttene her. Og til rett at det er ikke lett å få førskan dansa genga vel hvis det er for nek bøttene oppgjør. Eion greier altså fra at dansespølene bærer sinte bra av pæringsspillet. Tuskil har de helst parstvis vært brukt til ånderhøve enn førse danseren, og helst av ungfølge heller enn gifton eller eldrefølge. Heson er Andrea eisne samtøy, og hun greier nærre fra tøy hun lærte av sine rannsøkning. Ja, det har jeg absolut fundet ud af, at det var på den måde, som du sagde. Selvfølgelig dansespøl, og senere var det jo engelskdans. Det var noget for de unge ugifte, hvor man kunne komme lidt tættere på det andet køn, og det var sådan i et selskab, hvor det var okay. Det var ikke sådan ulovligt. Det var jo faktisk under kontrol. Og når man tænker på det, så var det jo også sådan, at dansespøl, de kræver jo lidt mere plads, når man danser parvis. Man kan ikke danse dansespøl med 80 eller 100 folk. Det bliver simpelthen ikke muligt. Og derfor fortæller jo også mange af de ældre, at det var enten sådan, at man dansede dansespøl i begyndelsen af en danseaften, når der var ikke kommet endnu så meget folk, altså det var plads til det, eller hen mod natten. Når de først havde begyndt at gå hjem, så var det ofte de unge, som blev i dansen, og så havde de lyst til at tage nogle dansespøl. Og det synes jeg også har forandret sig rigtig meget i løbet af
ja, jeg ved ikke rigtigt, de sidste 100 år måske, fordi nu tager man jo de her dansespil bare for at vise dem frem. Altså mest når man har en fremførelse til turister her på Færøerne, eller man tager til Nordlæg, og så skal det jo se pænt ud, og det skal være næsten komponeret, så alt skal være perfekt. Og det er sikkert en meget stor forskel, fordi før i tiden så var det bare vigtigt, at det var morsomt. Man har jo ikke danset for folk, som så på en, man har danset for sig selv. Og så var det sent ud om natten, når man var i godt humør, og så når man måske dansede gamle chatter, så skulle man stilles op, og så gik det noget forkert, den ene drejede den forkerte vej, og så var det jo ikke noget, som man sådan kritiserer over, det var bare sjovt, og så begyndte man forfra igen, og så var det næste, som gjorde en fejl, og så tror jeg, det var bare sådan morsomt, og det er fuldstændig lige meget, hvordan det så ud før i tiden. Det er en stor forandring, som har sket efterhånden. At man nu sætter så meget stor pris på, ja, at det skal være rigtigt. Også det med den diskussion, som jeg hører ofte i dag, at man snakker om, jamen det er rigtigt, og det er forkert. Og jeg synes, det er en meget farlig, også en forkert diskussion, fordi det er jo ikke det gik ud på før i tiden. Altså der findes forskellige varianter faktisk, og de står alle ved siden af hinanden. Og det er ikke rigtigt og forkert, det er bare anderledes. Og det gør det hele jo så spændende, at man har de her varianter, og at man har sådan en stor rigdom i dansetradition. Hvis det var bare en måde at danse på, så var det jo nok så træls. Altså et som jeg har det, eller stort vi som tilfælde noen her, det er at da man ser filmen atter, det er hvordan imisk og danseren og kanskje eisende dansespølene rundt i stendet i Færøyene. Her er somt som kyrkjesanger, og somt som øyla latt, og danseren ganger øyla latter. Det er så et av de tingene som man sagtens kan hava stortlega av at suttja. Jeg vet ikke hvordan jeg vet at tilfellet har vært brukt til å ha setren og... Jeg halte altså, folk har ikke vidt om det. Nei. De visste om det, men jeg halte det er et veldig godt tiltak at han jo kan gjøre så snart at det kan brukes til biten. Eisen var en av ideen, og det var at det skulle varveitas, det skjønner jeg. Vi tar hørt om føreskan dans, om føresk dansespøl, og om hvordan det får fram ta filmsopptøker var det gjort der i 1976. Og i kommande tjejsendingen færer vi at søtja opptøker ur kvarjare av de tjejbygdene og prater vi folk hiane. Nästa sending verur vi danse ur havn.